Ja, vi elsker... Bare okay, ta den. Hurra for Norge, 17. mai. Det er høyre, jeg har lyst til å ta den. Hei. Den gang da. Hurra, hurra, hurra! Hurra! Hurra, hurra! 17. mai! Hallo, hallo, og velkommen til denne fantastiske historiske podcasten Den gang da. Vi har da som tema i dag 17. mai. Nå er det snart 17. mai, og vi har denne podcasten for å finne ut av hvorfor feirer vi 17. mai. Det korte svaret er jo grunnloven, men vi er jo her for å gi dere det lange svaret. Og med meg som vanlig for å gi oss dette lange svaret, så har vi Jørgen Lie. Velkommen. Hei, takk. Snart 17. mai, gleder du deg? Jeg gjør det. Det er jo litt annerledes nå enn da jeg var barn. Det må jeg innrømme. Ja, men nå har du jo barn, så ja, nettopp, så nå blir det jo på en måte, nå lever jeg jo livet gjennom dem nå. Det er jo barnas dag, er det ikke det de sier? Jo, det er vel det man sier. Ja. Velkommen til deg også, Hans. Takk for det. Jeg er her, ja. Ja, Hans, ja. Vi skal se i løpet av, kanskje vi kan finne ut etter hvert om det er barnas dag. Ja, kanskje vi skal se på det. Vi skal jo, som jeg sa, prøve å finne ut av hvorfor feirer vi 17. mai. Og mange har kanskje en viss anelse, det er jo grunnloven i 1814. Det er ikke mange årstall man på en måte kanskje biter seg fast i historien, men 1814 er jo et ganske kjent årstall, vil jeg, i hvert fall i Norge da, vil jeg hevde. Ja. Ja, Norge var jo tidlig ute, jeg må jo kunne si det. Altså, det var ikke mange andre europeiske land som kunne skilte med en grunnlov av den art på det tidspunktet den ble laget, i, altså i 1814. Konstitusjonelt monarki og hele greia, det er ganske storveist. Så det er det jo mulig å slå seg på bryst og si at der var vi tidlig ute, inspirert av franske revolusjonen noen ti år før, og noen av paragrafene, ja... hva slags annen inspirasjon hentet man egentlig? Amerikansk uavhengighetserklæring, og generelle opplysningsideer om folkesuverenitet og moro. Ja. Maktfordeling av alt som er bra. Alt som skulle på en måte være til stede i et oppegående, moderne demokrati, det var jo på plass helt fra starten egentlig, i grunnloven av Eidsvoll 1814. Ja, vi kan jo ta en liten kort gjennomgang. Altså, hva er det som fører til 1814? Norge er fra 1380-tallet i union med Danmark, fra 1537 og reformasjonen, mer sånn lydrike under Danmark, og fra 1660 så er Norge underlagt en eneveldig dansk konge. Norge er jo egentlig ikke noe land på den tiden. Nei. Men så begynner det å skje ting i Europa, blant annet en liten knallert som heter Napoleon, som går fra begynnelsen av 1800-tallet ut i en rekke kriger, og Norge da, sammen med Danmark, Danmark-Norge som det var, blir jo med på krigen på Napoleon sin side. Ja, på feil side da, hvis vi sett i lyset ettertiden. Ja, etterpå tidens klokskap så kan vi vel si at det var feil side. Men for Norge fikk det jo kanskje ålreite konsekvenser. Fordi det er jo dette flåteranet. 1807 var det? Yes, 1807, britene stjæler rett og slett mye og senker mye av den danske flåten. Fordi de var redde for flåten rett og slett, ja. At den skulle settes inn i... At den skulle komme i Napoleon sine hender. Ja. Og samtidig med dette så driver Sverige og velger seg noen nye ledere, da Jean-Baptiste Bernadotte, som tar navnet Karl Johan. For øvrig er fransk opprinnelse. Han var jo en fransk mann. En venn av Napoleon også. Ja, herrfører for Napoleon. Ja, så her er jo båndene ganske tette. Men han går imot Napoleon. Så da har du jo Danmark, Norge og Sverige på hver sin side av krigen. Så gjør jo Napoleon, ikke sant? Sånn som Hitler går inn i Russland, og det er stort, og det er kaldt, og det er fælt, og det går dårlig. Og som det pleier. Så er det og så i tillegg så mister jo Sverige Finland til Russland, og ser etter nye områder. Og ser at Norge er jo et fint og flott sted. Det hadde vært ålreit å få. For å gjøre en lang historie kort, svenskene etter et slag i Leipzig drar opp til Danmark, sier til Danmark, forresten, dere er på feil side, dere taper for Napoleon, kan vi være så snill å få Norge, hvis du dropper vær så snill, vi skal ha Norge. Og dette var jo noe stormakten var enige om også, at de hadde jo på en måte stormakten, altså vinnerne av krigen mot Napoleon, de bestemte seg jo for at Norge var en passende tributt da, til Sverige. Til Sverige. Dette her blir jo bestemt under Kiel... Freden i februar. Og så begynner et ganske stort politisk spill våren 1814 for å
Ja, fordi nå er jo Norge er blitt gitt til Danmark. Og da kommer Sverige. Og da kommer også et spørsmål om folkesuverenitet her. For har noen egentlig mulighet til å gi et land til et annet land hvis den unionen nå er opphørt, unionen med Danmark? Kan de da bare gi Norge til et annet land? Eller går da makten egentlig tilbake til det norske folket? De som da mener at makten går tilbake til det norske folket, ønsker jo da å etablere et selvstendig norsk kongerike, uten hverken svensk eller dansk herre. Ja, for historien herre. Kunne jo endt der, altså fra Danmark til Sverige. Kunne jo endt, ja, ja, men det fantes i hvert fall krefter i Norge som var, som så dette som en mulighet. Ja. Med at her kunne vi jo komme inn i av 400-årsnatten fra dansk overherredømme. Og det ble gjort noen ganske gode forsøk også. Ja, fordi det her er det jo altså Christian Fredrik, han er i Norge som norsk stattholder, eller for stattholder for å styre Norge på vegne av Danmark. Han er en arveprins i Danmark, han er tronefølger i Danmark, og ønsker jo egentlig, når denne Kielfreden blir kjent i Norge, så ønsker han å gjøre seg til konge, fordi han mener at arveretten er hans, og at han skal bli norsk konge. Men han lar seg overtale da til å velges til norsk konge med da en grunnlov. Det var snilt gjort. Ja, og det er jo det, samlingen på Eidsvoll som sikkert mange har hørt om, hvor det da blir en slags valg hvor de velger folk til å møtes på Eidsvoll, setter seg ned der, diskuterer, hva gjør vi? Noen mener at vi bør komme så helskinnet som mulig inn i unionen med Sverige. Noen mener, nei, vi skal danne vårt eget land. Og det bør også sies at hele Norge var ikke representert her. De nordligste fylkene rakk jo ikke fram. Nei, det er langt. Det er langt, langt fra Finnmark til Eidsvoll. Ja. Invitasjonen kom jo ikke fram til dem i tide, vet du. Og Christian Magnus Falsen hadde jo da kludret ned mer eller mindre hele grunnloven på forhånd, som han stilte med, og sa at dette her er mitt forslag, vi redigerer den litt, og så gikk den gjennom. Og Christian Fredrik, det endte jo med at Christian Fredrik og grunnloven da blir vedtatt. Han ble vedtatt som konge, grunnloven ble vedtatt som grunnlov 16. og 17. mai 1814. Ja, og da levde du lykkelig alle sine dager, eller? Nei. Nei. Nei, for hva med Sverige? Nei, Sverige blir jo da bittre, fordi de har jo blitt lovt Norge. Ja. Og Karl Johan, som, eller Jean-Baptiste Bernadotte, som nå har tatt navnet Karl Johan og har blitt svensk arveprins, han, altså kronprins, han tar jo snu da, etter å ha fortsatt å krige litt nede i Europa, snur nå å komme mot Norge om sommeren. Og du rekker ikke å snu deg, vet du, før de jæskla nordmenn har forkludret hele greia. Så han kommer jo tilbake og ser at dette her er jo ikke greit. Og da sier jo Norge, jo. Det er greit. Og når man er totalt uenig om hva som er greit, da blir det som det ofte blir, krig. Ja, det skal sies at den var ikke lang. Nei, 14 dager eller noe, var ikke det? Ja. Det er vel faktisk den siste krigen Sverige har utkjempet, om jeg ikke tar det. Ja. Ja, i hvert fall, som nasjonalstat, hvis vi ikke skal trekke inn NATO og FN og sånn. Nei, militære operasjoner. Militære operasjoner, men jeg er jo ikke med om NATO heller. Men ja, det er sant. Så det var en krig da, mellom Norge og Sverige. Ja. Og da må det jo sies at Norge på denne tiden ikke var verdens navle sånn som det er i dag. Kan jo diskutere som det er i dag også, men uansett så var det i hvert fall, altså Sverige var en stor makt i forhold til Norge. Den reelle muligheten til Norge for å slå Sverige var ganske liten. Men de gjorde faktisk ganske god motstand, bedre man kanskje hadde trodd. Men det ender jo likevel med at Norge taper krigen da, og må krype til korset nærmest, og signerer da denne freden i Moss om å rive noen grensegreier, og om å liksom akseptere svensk overherredømme. Men de får lov til å beholde sin egen grunnlov. Så fra å ha vært underlagt en eneveldig dansk konge, sitter nå i en union med Sverige med en egen grunnlov som faktisk var mer, på skal si, demokratisk nå enn det den var originalt fra 1814. Ja, etter redigeringen, ja. Ja, etter en slags redigering nå. Så det er jo det som gjør at 1814 står ut som på en måte fødselsåret, da, kan du godt si, for den norske nasjonalstaten. For vi ender jo opp i union med Sverige, men en mye friere posisjon med en egen grunnlov og større grad av selvstyre da, enn det vi hadde hatt under danskene. Det var bare utenriksministeren som var svensk, var det ikke sånn? Ja, utenriksvesenet. Ja, utenriksvesenet. Ja, også før ministeren selvfølgelig, men konsulatvesenet var svensk. Ja, ja, også, det blir jo siden 1905, men ja. Underveis så var det, har det jo vært mye redigeringer og sånn fortløpende, og en stadig demokratisering utover 1800-tallet og parlamentarismen og sånn. Jeg tror ikke vi skal gå så alt. Trenger ikke å ta alt det der, men det er gjennomgående en konflikt da, mellom det norske stortinget og den svenske regjeringen, fordi kongen i Sverige hadde jo en regjering som også skulle gjelde for Norge, men de hadde jo ikke noe
forhold til Stortinget. Dette her kulminerer da i krangling, for å si det sånn, og unionsoppløsningen 1905. Men så er jo det vi har nettopp snakket om, som er grunnlaget for at vi i det hele tatt har en nasjonaldag å feire. Ja. Ja, fordi, altså, bare la oss ta det først, altså, bok, altså barneboks definisjonen på det er jo at Henrik Wergeland, han var jo på en måte barnetogets far, lærte jeg. Men er det sånn? Nei. Det er jo ikke det. Jeg kan utdype litt grann. Skal vi rett og slett drepe noen? Ja, vi kan drepe noen myter, men vi kan slenge på et par andre fun facts etter hvert her. Vi kan ta den historiske bakgrunnen, kanskje for 17. mai-toget og feiringen, sånn i det hele tatt, ikke sant? Ja, for hva feirer vi? Hva vi feirer? Vi feirer jo... Og det er nok det her som kanskje, det er fremdeles stridigheter rundt da egentlig, men man sier jo gjerne at man feirer, sånn jeg forstår det, det politiske fellesskapet Norge, altså grunnloven, representert ved da flagget, for å si det sånn, ikke sant? Ikke nødvendigvis det kulturelle fellesskapet. Vi kan snakke litt etterpå om hvordan man bygger et kulturelt fellesskap i det hele tatt, men man feirer altså det politiske nasjonen, Norge. Og ganske kort tid etter unionsoppløsningen, unnskyld, grunnloven, det er mer presist å si det sånn, så begynner noen å dra i gang 17. mai-feiringer. Dette her er stort sett feiringer i høyere samfunnslag i årene som følger. Men det er vel på 10-årsmarkeringen i 1824, så er det bankdirektør Mathias Konrad Petersen i Trondheim som får inspirasjon til å dra i gang en litt større folkefest. Og i 1826 så kommer da den første massefeiringen i gang. Målet her er jo rett og slett å få grunnloven ut i folket, lære ungdommen om politisk engasjement, og den tendensen her sprer seg til flere steder år etter, så i 27 så er det større feiringer i flere norske byer. Og kongen, som på det tidspunktet er Karl Johan, han legger ned et forbud mot den feiringen her i 28, fordi det har vært en strid mellom kongen og en del grunnlovstro stortingsmenn på 20-tallet som nekter å anerkjenne at kongen skal ha mer makt, og kongen ønsker mer makt, og kongen mener at grunnlovsfeiringen er en markering av noe han ikke står for selv, så han gjør dette her ulovlig, men ulovlige feiringer fortsetter jo da. Og det er en fin historie fra 1829, da vi har det der torvslaget mellom en del militære styrker og festdeltakere i Kristiania, fordi det blir jo arrangert fest, og kongen sender inn militær og politifolk som skal slåss mot de som prøver å feire grunnloven. Så det var ikke en helt uproblematisk oppstart. Men det fortsetter med stadig feiringer og stadig konflikt, og så roer konflikten seg en del når kongen dør i 1844. Så er det en del år med ganske rolige feiringer etter det. Men siden du nevner Wergeland her, så er det gøy å trekke fram den historien fra 1833, der det skal avdukes et monument av en stortingsmann. Han heter Christian Krog, for øvrig, ikke den samme som maleren og forfatteren. Han var veldig imot økt kongemakt på 20-tallet, så når man skal avduke en statue av han, så blir det dårlig stemning, fordi ja, kongen er imot at man skal feire ham for mye og så videre, men man avduker i hvert fall den statuen, og toget fortsetter å gå i prosesjon mot den statuen i flere år etterpå. Men der skal Wergeland holde tale. Det er poenget. Ja. Bare bør man merke seg at Wergeland var jo en fyr som led av litt manglende impulskontroll, skal man si det sånn. Jeg har ganske mye gode historier om hva han gjorde som han ikke burde, men du kan, ja. Ja, og han hadde jo vært på fest dagen før. Selvfølgelig, for han var jo alltid på fest. Han var alltid på fest, og han hadde vært på brakfylla antageligvis. Han havna i slåsskamp, der noen hadde rivet han klærne, så han dukket ikke opp for å holde den talen. Og da man klarte å finne Wergeland, så var han halvnaken og fremdeles full. Man fikk på en eller annen utkledning, en sånn bondedrakt, som noen skulle bruke i en eller annen anledning. Så han holdt altså den talen her i bakfylla etter en slåsskamp, og ikledd en eller annen bondekostyme. Og talen slo han umiddelbart. Og han, etter det her, så fikk han på en måte status som den som hadde innstiftet hele feiringen, selv om det da er 10 år for sent. Men så er det liksom motvillig helt på en måte. Ja, men det er flere gøye historier med Wergeland, også litt i retrospekt, fordi han mellom 1840 og 1870 cirka, så får tradisjonen mer og mer fotfeste hos folk. Jeg skal huske at fremdeles er borgerskapet stort sett som går i tog. Du har borgertog. Og så får vi av i Elsker i 1864 av Bjørnson, og det er stor stemning, ikke sant, og greier. Men vi snakker om Wergeland, og nå er det med barnetoget, så blir ikke barnetoget egentlig satt i gang før i 1870.
Og da er jo bare guttetog da, men da hadde jo Wergeland vært død i en del år. Sånn at jentetoget er 1889 for øvrig. Ja, ja, for 1800-tallet, ikke sant? For 1814 så får vi en ny norsk, det er tre konger og det er full kaos, og det er fra dansk til selvstendig til svensk, og ikke sant? Spørsmålet er jo ikke sant, hvor stor var den nasjonale selvfølelsen, for 17. mai er jo en sånn selvdyrkelse av den nasjonale selvfølelsen i Norge. Og så ja. Er jo spørsmålet, er dette noe som har oppstått før, eller er det noe som, men det er jo ikke noe tvil om at ut over 1800-tallet, så vokser jo denne følelsen av vår egen nasjonale identitet og selvfølelsen. Og ja, det er, ja, altså hvis jeg kan ta den, det er jo en gullalder på mange måter, kulturelt sett, for Norge som nasjon. Uansett om vi er en nasjon eller ikke, så er det komponister og malere og kunstnere. Vi har Munch, vi har Grieg, vi har Hamsun etter hvert. Og vi har jo ikke minst, som vi snakket om i Polar Spesial, så har vi jo selvfølgelig også Nansen, som er utover 1890-tallet en stor og viktig person for nasjonalfølelsen i Norge. Og nasjonalromantikken, altså blandingen av nasjonalisme og romantiske idealer, både i alle kunstformer, er jo noe som nordmenn melker, og det blir stor aksept for å dyrke den nasjonalfølelsen i Norge, og dyrke det som er norsk, og man setter mye mer pris på gamle kulturelle skatter som eventyr. De på en måte blir tatt fram igjen da, og pusset litt, skjeinet litt, og samlet inn ikke minst, og ja, dialekter, ja. For høyre status, Ivar Aasen, det er så mange her da. Ja. Det er, som man kan mene hva man vil om nynorsk som språk, men på den tiden så var det viktig for deler av Norge å ta fram noe av det som var typisk norsk, og det er jo viktig for den nasjonsbyggingen som skjer utover mot slutten av 1800-tallet. Det er verdt å tenke på dette her med hvorvidt Norge egentlig altså, var en nasjon, for nasjonsbegrepet er jo ikke spesielt mye eldre enn 1800-tallet, før det snakker man om stater og sånt, men en nasjon og hva noe enn det er, man kan problematisere om Norge hadde noen nasjon å snakke om før 1814, og her vil nok historikere opp gjennom tida ha vært ganske uenige. Men målet med en nasjon er jo å ha en suveren stat, ikke sant? Eller en suveren nasjon, en sånn ja, nasjonalstat da. Og hva en nasjon er egentlig fryktelig vanskelig å svare på. Det er en historiker som heter, eller en fagperson i hvert fall, som heter Walter Beishat. Kult navn for øvrig. Beishat. Så sier det at en nasjon, alle vet hva det er når man blir spurt om det, men veldig få klarer å svare på det umiddelbart. Men noen har også hevdet at det er et såkalt innbilt fellesskap. Benedict Anderson sier det, og det innebærer jo at det er noe vi på en måte har skapt. Vi skaper et fellesskap, en tradisjon som vi på en måte gjør til ja. Vårt eget, og det er jo det du snakker om, Jørgen, når du sier at man trekker fram folkediktninga igjen, og man fornorsker språket og på en måte skaper en norsk enhet da. Og det er det mye av 17. mai handler om, tenker jeg. Det handler ja. Om å prøve å finne noe som er, hva er vi har felles? Jo, 17. mai er jo liksom der vi dyrker det felles, om det er pavlova, kake eller champagne til frokost eller hva det er blitt, så er det i hvert fall en sånn dyrkelse av fellesskapet innad for de grensene vi har da. Ja, og viktig, morsomt, hvis man skal se på det med et moderne tilsnitt, altså sånne nasjonalfeiringer, de er jo like sterke ofte hvis man finner norske samfunn utenfor Norges grenser. Om ikke sterkere, altså typisk amerikanske nybyggers, altså ikke nybyggersamfunn, men altså utvandrere da, fra siste store bølgen her på 50-tallet, og ja. Mange av de har jo en sterk følelse av norskhet, og ikke bare nordmenn, men den irske feiringen av St. Patrick's Day for eksempel, i USA er jo, hvis ikke større enn den som gjøres i Irland. Ja. Så den tanken om, altså det er typisk den følelsen man får når man er i utlandet og møter andre nordmenn, så er det «Yay!», og så er man venner, og så snakker man sammen, uansett om man ikke ville gjort det hvis man var hjemme da. Norge! Det er sånn, vi binder sammen av vår mentalitet som nordmenn, språket, at vi møter hverandre, og så er det på en måte, har vi et eller annet udefinerbart som ja. Er felles. Fordi språket er felles, men altså, på mange måter så er det lettere å forstå en svenske enn en fra Stavanger, eller hvor det skulle være som har veldig grøt ut i en dialekt. Men man kan også få den nordiske fellesskapsfølelsen også selvfølgelig, hvis man møter en svenske på parkeringsplassen, så er det på en måte, ja, vi forstår hverandre, vi har et eller annet der. Ja, og den gamle skandinavismen er ikke noe mindre nasjonalisme det heller. Man kan jo se på hele Skandinavia som en nasjon, på en måte. Men, og en nasjon innebærer jo ikke at du trenger jo ikke å ha en stat for å ha en nasjon, for øvrig. Men nei, jødene for eksempel, som ja, et eksempel, er jo samene. Ja, samene. Og så anerkjent som nasjon. Men du sier, Henning, at det der litt sånn udefinerte som binder oss sammen, det er noen filosofer, Hegel og Herder og Schelling og greier, tyskere stort sett, som snakker om det folksgeist-prinsippet. Altså, det er på en måte en sånn
en folkeånd da, noe som bare er det folket, og det defineres gjennom alt det som binder oss sammen, fra nasjonale symbol og språk og greier, om på 1800-tallet som, som med 17. mai-feiringa, og også det som har blitt en del av dagens 17. mai-feiring, så lager man jo alt dette her. Man, man konstruerer på en måte alle disse, disse elementene, ikke sant? Du skal ha personlig egnethet og et språk som, definerer, som på en måte kan definere norske fenomen og sånn. Og til og med en egen innvandringsteori, jeg vet ikke om dere kjenner til den. Kaiser, Munch og Schöning hadde en innvandringsteori på 1800-tallet om at nordmenn ikke var i slekt med svensker og dansker, sånn rent etnisk. Nei, jeg har ikke noe mer enn det. Nei. Det viser seg, det er jo bare tull, selvfølgelig. Bare for å skape noe ekstra norsk? Ja, de mente det, at, at nordmenn var en egen retning da, innenfor germanerne. Det var ikke i slekt. Men det hadde kanskje behov for å fjerne seg også nettopp da, fra den skandinaviske fellesskapstanken, hvis det var poeng i seg selv. Da. Ja, for det er jo historiske tilfelligheter på mange måter som gjør at grensene er satt der de er, og så har man i ett tiden klart å konstruere et fellesskap innenfor de grensene, og det er jo det som er... Ja, og det, det som er morsomt er at det her var jo folks, altså historikers og mange folks rolle egentlig på 1800-tallet, og det er nok viktig å huske på det rundt 17. mai-feiringen også, at nettopp at den, den har en, en oppreisning fra, en måte, fra bunna oppover, fra nasjonen opp mot det statlige planet, ikke motsatt, det er ikke myndighetene som på en måte... puttet nedover i systemet, men har vokst opp fra bunna. Det har gjort at norske nasjonaldagsfeiringer er mye større enn for eksempel i Sverige og Danmark. Vi er stolte av det. Det er liksom særnorsk. Det er barn, og det er tog, og det er ikke militærparader og fyrverkeri. Nei, det er jo den store forskjellen. Vi kan bare ta den først. Sammenlignet da, med andre nasjonaldagsfeiringer, så framstår jo liksom det norske som en sånn pølseorge med flagg og bunader, og så sammenlignet han altså de mer ekstreme i andre enden da, hvor man har militærparader som det ble sagt der med vise fram arsenal av atomvåpen i Russland og Nordkorea. Jeg tør ikke tenke på hvordan det foregår der, men altså Norge er, det er så, det er så jovialt da, det er så ufarlig på noen måte, og, og det er en sånn enorm aksept for selvfeiring. Ja. Så bare husk også at Norge er en veldig ung nasjon. Så vi kan egentlig våre, altså de som er født etter 2. verdenskrig, som begynner å bli litt opp i årene nå, er jo den første generasjonen på nærmest 700 år som har levd hele livsløpet i et fritt, uavhengig Norge. Det er et godt poeng. Det er jo, vi er jo så vidt tørre bak øra som nasjon. Det er en nasjonalismeforsker som heter Miroslav Kroch, tror jeg. Han Han mener at, at det er noe av grunnen kanskje til at norsk nasjonaldagsfeiring har slått an så godt, og det er at vi at Norge var en ung og en liten nasjon, derfor den fotfester på en annen måte enn den gjør i allerede etablerte nasjoner som Danmark og Sverige var. Og det var en undersøkelse fra år 2000, tror jeg, som vi, noe sånt, som viser at oppslutningen rundt den norske 17. mai-feiringen var på 70%. Altså de som... Ja, de som liker. Nei, altså de som deltok. Men de som aktivt deltok i feiringen var på 70%. Det er mye. Det er mer enn valgdeltakelse, for eksempel. Og så kan vi selvfølgelig si at for oss som deltar i 17. mai-feiringen, så kan man si 30% som ikke deltar. Hva er med disse folkene? De som er på jobb, da. Du, ja, ikke sant? Noen må jo selge de pølsene også. Men hvis du sammenligner det her med Sverige og Danmark i samme undersøkelse, så svarer 5-7% deltakelse på den svenske og danske nasjonaldagsfeiringen. Det er veldig mye mindre. Så svenske flaggans dag, det er ikke... Nei, 6. juni har liksom ikke slått an på samme måte. Det her handler om at det har på en måte blitt bestemt at du trenger en svensk nasjonaldag. Det er ikke en folkelig rørsle på samme måte som i Norge. Da. Men ovenfra og ned er alltid mindre. Alltid mindre, ja, ikke sant. Men det er... Men disse nasjonale symbolene som vi snakker om, som vi bruker hele tiden, sånn som bunaden for eksempel. Bunaden er ikke spesielt gammel. Nei, det er jo en konstruksjon. Mange tenker at det er jo noe som har eksistert til all tid, men det er jo også en del av nasjonalromantikken på 1800-tallet. Ja, og så kan man... Hva slags bunad? Nei, jeg hadde bestemoren til bestevennen min til tidligere ekssvigerinne til... Var fra Grubbladstaren, så jeg har sånn Grubbladstarens bunad. Eller alle vil jo egentlig ha Nordlandsbunaden, for den er finest, så i måte alle kan... Jeg var i Nordland en gang, så da... Men de bunadene vi bruker i dag er jo oppfunnet de første halvdelen, eller første 20 årene på 1900-tallet, mer eller mindre, av Hulda Garborg. Og Hulda Garborg for øvrig, nasjonsbygger av rang. Ja, vi kan trekke fram Haringfella for øvrig, der hadde ikke hun noe, hun skulle ha, tror jeg, så mye med. Men Haringfella har jo blitt et nasjonalt instrument. Ingen på Østland hadde hørt om det instrumentet engang før 1840. Det var liksom, det man må trekke fram ting da, og skape det til en sånn helhetlig svær greie.
Han går liksom i historien og prøver å finne noen fragmenter, setter det sammen til en helhet og presenterer det som noe urnorskt. Ja. For, nettopp for å bygge denne her selvfølelsen. Hulda Garborg gjorde det her med leikaringen også. Den, det er, jo, er det driver man leikaring fortsatt? Jeg tror folk, jeg har sett folk drive med det på 17. mai. Du har vært på leikaring? Jeg har aldri vært, men jeg har vært på folkmuseet. Søsteren min var det, husker jeg. Old school breakdance. For det er jo det. Ja, ja, det er en slags sånn ufarlig breakdance, sånn uten brodd. Nei, nå tråkker jeg på mange tråkker her. Nå tråkker du på leikaringen her, men uansett, det har jo eksistert på Færøyene i mange hundre år, men i Norge så har den blitt frontet som tradisjonell danselek. Det som er morsomt er at den ble oppfunnet mer eller mindre som norsk tradisjon, for å si det sånn, av Hulda Garborg. Det var 7. mars 1902, Møllergata 20, Kristiania. Det er så bra. Det er veldig presis datering, og det forteller så mye om, på en måte, om hvor konstruert en del av den norske identiteten er. Jeg skal ikke si at det er noe galt i det, for det er jo litt av poenget. Ja. Hvis vi snakker om historieforskninga, så er det helt åpenbart retorisk. 1800-tallshistorikerne som forsker fram en nasjonalfølelse for å skape en identitet, vi er avhengig av å på en måte etablere noe som er typisk for Norge, da, ikke sant? Skape en forbindelse mellom nåtida og fortida, og hvis den ikke var der, så må man konstruere den. Ja, for her er du inn på Ernst Schar, som er en norsk historiker på 1800-tallet, som skriver om 1814, og på en måte, som du sier, prøver å begrunne da den norske nasjonalfellesskapsfølelsen i nettopp en sånn langvarig norsk kamp mot dansk overstyre, så er det liksom en sånn ettertiden sett at det er ikke sikkert at det var så mye nasjonalfølelse i Norge, at det er litt tilfelligheter, og hadde det ikke vært for Napoleon og Napoleonskrigene, og at Norge, Danmark-Norge havna på den siden, og så kanskje vi hadde vært under Danmark den dag i dag, hvem vet? Men han beskriver jo veldig at dette var en kamp, at Christian Fredrik var en blot teaterhelt og en vek stakkars som ødela Norges sjanse for i det hele tatt å få det til å... Men kan vi trekke en parallell til moderne historie her da? Jeg leste en artikkel nå, var det i Aftenposten, om at Russland bygger jo sin historie på nytt. De har laget et museum, fantastisk flotte greier som skal, om ikke rekonstrueres, i hvert fall... Hva skal vi si? Gi historie til folket. Ja, og de snakker jo om at de skriver om en del termer at vikingene er baltiske røvere, og når vi vil kanskje påpeke at vikingene grunnla Russland, dette er et sidespor også, men poenget her er at de velger jo på en måte å plukke og mikse hva de vil skal være typisk russisk, ja. Og vi kan liksom se på det og nei, det stemmer ikke og det stemmer ikke, men det kan jo hende at vi også har en del av de elementene i vår historieforskning. Ja, historie er jo et kraftfullt virkemiddel, både politisk ekstremt. Og kulturelt. Man ønsker en slags fellesskap, man ønsker å se sine egne forfedre i et flatterende lys. Det er klart det. Vikingene har jo blitt brukt i Norge som liksom man er litt stolt av, men de var jo noen fæle folk på mange måter de også. Ja. Men det er, altså, når vi snakker om liksom at vi har historien har på en måte konstruert en eller annen form for nasjonal identitet, og det gjør ikke noe det for så vidt, men vi har på en måte en enhet da, ikke sant? Og vi har nasjonalfeiringen vår, og alle er enige om at den er fin, og 70% oppslutning og alt det der, men det har jo ikke alltid vært sånn. Jeg nevnte jo litt det der i stedet med at på 1800-tallet og på 1900-tallet så har den ofte vært preget ganske mye politisk og etter hvert også kulturell konflikt da. Fra barnetoget, eller guttetoget da, kom i gang i 1870, jenter 1889, og det var mange som var uenige at unger skulle være med på dette her, for det var jo det politiske Norge, hvorfor tradisjonelt så var det bare menn med stemmerett. Og dette her utvikler seg til å bli en sånn konservativ mot radikal politisk markering egentlig utover på 1880-tallet. I 1881 så holder Bjørnson en stor appell over Wergeland. Bjørnson han holdt alltid store appeller for å snakke seg. Svære appeller. Store appeller for å være så liten. Men han... Liten? Men han holdt altså en appell i 1881. Den radikale Bjørnson holder en appell over den langt radikalere Wergeland under avduking av Wergelandsstatue. Og dette her skildres i totalt motsatte retninger av konservative og radikale aviser, som Morgenbladet bruker været. Altså konservative Morgenbladet? Ja, konservative aviser av Morgenbladet bruker været for å forklare at dette her ikke var en spesielt god happening.
høyresiden i politikken ville ikke være med på feiringa, og Morgenbladet skriver om været den dagen at rundt middagstid så trakk det opp, og jo mer selve avsløringen nærmet seg, desto mørkere så det ut. Dagbladet, som var radikalt, hadde en av grunnen opplevd været som totalt motsatt. De syntes det var kjempebra, det var særdeles gunstig, skriver de. Et strålende, fruktbart, vårsvangert vær, der på en egen måte illustrerte dagens minne. Det er flott. Men, så det var bra. Ja, det, dette er jo de historie for falsk på sitt beste. Ja, det er jo det, ikke sant? Men fra, så når vi... Det blir et ganske tydelig brudd i feiringsenheten rundt 1884 også, fordi da får du borgertog og arbeidertog. Dette her er jo etter parlamentarismen, og arbeideren, eller arbeidere og bønder har fått mer de skulle ha sagt. Fordi det er jo en annen dag som også blir feiret her. Altså, ja, etter hvert så begynner man å feire 1. mai. Ja, 1. mai. For noen er jo 1. mai mye viktigere enn 17. mai. Og mange vil jo, og mange vil jo med rette også kunne hevde det, at den har en større betydning for deres arbeids... Ja, for det er jo arbeidernes dag da. Ja. Fordi 17. mai jo tradisjonelt har vært en borger... borgerdag. Etter hvert så blir det flere tog der du har arbeidertog, kvinnetog og folketog og borgertog. I Bergen har du fremdeles, og sikkert en del andre byer også, fremdeles borgertog og folketog. Ja, så har du jo Amcar-klubbens tog i Aschim for eksempel. Det er verdt det, vi skal ha et eget program om det. Men gjennomgående er det sånn at det blir mye strid, og så blir det en del av en polarisering og politisering av, altså, av Norge da, nasjonaldagen blir en sånn greie. Så er det samlingen rundt 1905 og 1906, Nansen holder taler, og da er alle enige om at dette er flott, fordi vi nettopp har brutt ut av Sverige. Og så er det konflikter på 20-30-tallet, for eksempel med arbeiderbevegelsen, ikke sant? For da har vi en radikalisering. Og mange i arbeiderbevegelsen feirer heller 1. mai enn 17. mai. Mm. Og hvis man drar til områder i Norge i dag, som har tradisjonell arbeiderpartitilhørighet, så vil du se at 1. mai-feiringene står vel så sterkt som 17. mai, og det er veldig like da. Men vi hadde dugnad vi der jeg bor på 1. mai. Den er stygg. Ja, det, og da, men han beklager seg da, han beklager ham. En gang, eller? Ja, på en, sånn nå på 1. mai. Jevnlig beklagelse hvert år, jeg glemte det. Ja, nei, det var det. Ja, han følte seg, han mente det, det må jo beklages. Men, ja. Jeg tror ikke han hadde gjort det på 17. mai. Nei. Nei, jeg tror ikke det var mange som hadde møtt opp da. Nei. Så sånn, nei. I det moderne Norge så har vel kanskje 17. mai fått en større betydning. Det er ikke noe særlig luke i bedd i bunad, det blir jo nei. Dumt. Nei. Ja. 1940-45 så var det for øvrig litt demper på stemningen 17. mai-feiring. Det ble feiret 17. mai. NS og altså Nasjonal Samling, da, Norske Nazipartiet og okkupasjonsmaktene ønsket jo å feire 17. mai, men de feiret det på sine premisser selvfølgelig. Så da man endelig kvittet seg med tyskeråket, som vi sier, i 45, så ble det jo ny giv da, og samling. Nye konflikter på 60-70-tallet. Jeg vil bare få frem at det hele tiden er konflikter i den nasjonaldagsfeiringen. Det er verdt å huske. Det er ungdomsopprør og EF og EU-debatten trekkes inn her, og etter hvert på 70-80-tallet så får innvandringsspørsmål. Og det er ganske, dette er ikke morsomt engang, men det er en fæl historie fra 1983 og 1984, der Sagene skole i Oslo får bombetrusler med rasistisk innhold fordi de har innvandrere i 17. mai-toget. Så den dag i dag, så, altså, nå er det jo stund siden 1980-tallet, men... Ja, men i dag så har du også konflikter og spørsmål rundt bruk av flagg, da. Altså, det norske flagget er jo akseptert i Norge som i ingen annet land, egentlig, men, men skal man få lov til å bruke samiske flagg? Det er jo stadig debatt, eller andre lands flagg, fordi det er innvandrere som har andre landsflagg. Fordi nasjonalismen i Norge er jo veldig sterk, vi er en veldig ung nasjon, og den er jo veldig utpreget, egentlig, men mange har kanskje en sånn formening om en slags uskyldig nasjonalisme, da. Ja, men så jeg tror... Men det er jo kanskje litt, altså, hva skal jeg si, grå linjer her, altså mellom en uskyldig nasjonalisme og følelse av patriotisk tilhørighet, som kan bikke over til... Selvfølgelig også et skille mellom hva slags nasjonalisme Norge har hatt, da, ikke sant? Om det er en såkalt etnosnasjonalisme som feirer det historisk-kulturelle fellesskapet, eller en demosnasjonalisme som feirer det politiske enheten Norge. Mm. Hvis man snakker om at det er den politiske enheten, så er det jo helt uproblematisk å for eksempel bruke andre lands folkedrakter i 17. mai-feiringen, fordi det ikke er kultur du feirer, det er politikk på en måte du feirer grunnloven. Og det er det jo fordi 17. mai. Det er det. Det er derfor flagget er et så viktig symbol på denne dagen. Men hvis man snakker om et etno-nasjonalistisk perspektiv, så vil det jo, ja, jeg vet ikke, da vil det være problematisk å bruke folkedrakter igjen. Ja, ikke sant? Men hvis du feirer blått hår og blå øyne, så er det jo litt ute og kjører. Ja, la oss oppsummere litt grann da, hvis vi ser 17. mai. Vi feirer jo det grunnloven, ikke sant? Fordi vi får den 17. mai, ny norsk konge, Kristian Fredrik, det blir en krig med Sverige. Og vi ender union med Sverige, men med en egen grunnlov, så vi beholder denne grunnloven. Og 1800-tallet handler om å bygge opp en slags nasjonal identitet. 17. mai får en betydning i feiringen av oss selv. 1905 er vi et selvstendig land, men det tar ikke mange år før vi igjen brytes, eller vi blir invadert og er i krig, og Tyskland.
Så og Norge da etter da, en ny ung nasjon som liker å feire seg selv. Men har, det liksom 17. mai, veldig kort oppsummert. Men hva tenker du om 17. mais fremtid? Trenger vi 17. mai i dag? Er det fortsatt en dag som... Ja. Kanskje, er det lov å påstå at det mer enn noensinne kanskje er barnas dag? Fremfor noe, altså... Eller, jeg vet ikke hva dere tenker. Jeg tenker på en måte at for meg, når de fleste... Altså, det handler om å ha en happening i løpet av våren for mange, at her kan vi ta på oss bunaden som vi alt for sjelden får brukt. Nå har vi brukt 35 000 på den bunaden. Og det er jo alt for varmt egentlig. Alt for varmt, og så hvis det er fint vær så er det feil også, fordi da blir bunaden for varm. Men også er det, for barn er det jo åpenbart en festdag med pølser og is. Jeg husker jo da jeg var liten at jeg kunne spise så mye is jeg ville den dagen, og det var noe jeg utnyttet grovt. Selvfølgelig liker jeg å tro, sikkert minst to. Ja. Og da har det på en måte en mening for barnet det skal gå sitt tog, men... Jeg vet ikke, det er på en måte litt sånn skinnhelig. Kan du se på som en indoktrinering i barna? Ja, det kan jo, men, ja, men det som er litt ordentlig med å tenke på at barna har fått en så stor rolle, er jo at det kanskje, som jeg ser, også har ført til en avpolitisering av feiringa, sånn at det ikke lenger er de politiske stridighetene, men større og større fokus på at ungene skal på en måte ha en sånn dag. Og all den flotte korpsmusikken, ja. Jeg klarer ikke å la være å le når jeg sier det, men all den flotte korpsmusikken. Da tråkker du for mange stær igjen. Men det er nei da, men altså, så det er unnskyldning alene nok da, til ja, å ha 17. mai. Du skal ha korpsa, skal komme seg ut. De må ha en dag de også. Buekorps, ja, det er den ene dagen. Du skal jo være ganske grinte for ikke like 17. mai. Ja, du skal det, fordi det er en festdag av de helt store. Og alle er men du må jo ikke like korps. Eller? Nei, korps trenger du på det ikke. Nei, men det er jo det mye sikkert. Altså, det som jeg synes er fint på 17. mai, hvis du ser på julaften, så sier man ofte det er en sånn trist og ensom dag for mange, ikke sant? Det blir ofte trukket fram og grandiosa, det er ikke måte på. Men 17. mai så låser vi oss ikke inne, men vi møtes ute. Det er jo og det som... er det noen andre dager nordmenn gjør det? Det er ikke så mange. Det er bare den dagen. Eller, altså, arrester meg gjerne. Ja. Akkurat Olsok. Men, arrester meg gjerne, men er det den eneste dagen hvor nordmenn er liksom åpent vel, ute og blant folk og sier hei? Og til og med på bussen kan man jo si hei til hverandre på 17. mai. Hvis man har plass til å sitte ved siden av bunnen. Det er ikke det på bussen. Nei, det er ikke plass. Det er drita fulle klokka 12 på nyttsaften og fyrer opp noen raketter. Ja, men da er man ikke samme stemning. Da er man fest for fest, ja. men på 17. mai så er man ute i gatene. Ja. Nyttårsaften er jo alltid en nedtur. 17. mai er ofte en positiv overraskelse. Fordi man treffer folk, og man kan sitte med solbriller, man kan ta en øl, man kan spise. Så sier man gratulerer med dagen. Ja. Gratulerer med dagen, Norge, sier man. Det er jo liksom bursdagen til Norge. Men det er det, og det, jeg tenker da at rollen til 17. mai i dagens samfunn, og det her er viktig å trekke inn at Norge er i dag, sånn som veldig mange andre land i verden, et multikulturelt samfunn. Man kan teoretisere rundt at 17. mai eventuelt også kan svekke på en måte muligheten til integrering, fordi man feirer liksom det norske og greier. Men så lenge vi faktisk feirer det politiske Norge, og oppslutningen av rundt grunnlov, lovverk, enhet og greier, så kan det faktisk fungere inkluderende, ikke sant? Den kan fungere som en sånn, ja, alle som ønsker å ta del i det norske demokratiet er velkommen. Ja. Og i demokratiet innebærer det også faktisk folk som er uenige. De er også velkommen til å feire 17. mai, ikke sant? Så sånn sett så vil den ha en funksjon som inkluderende greie i et moderne Norge. Det kan også kanskje påstås at det er sunt for en nasjon å ha en sånn dag for å få utløp for nasjonalismen. Altså hvis man skal si at nasjonalismen ikke bare er en positiv greie, det kan også skape også dem følelse, men Norge har kanskje løst det på en... en grei måte da, hvis man skal, ok, da har vi lov til å bruke disse flagga og hemmingsløst rope hurra for Norge og alle er velkomne. Ja, i hvert fall vil vi... Det er sikkert noen som hører på det her som sier at, eller mener at det ikke er sånn, og det må de få lov til å mene, for de er også velkomne. Ja. Godt sagt. Godt sagt. men nei, målet er jo i hvert fall da, sånn jeg ser det, fra og det er litt vanskelig da, fra myndighetens side, det er ikke myndigheten som nødvendigvis driver 17. mai, men for altså målet fra på en måte det moderne folkeholdene da, for å bruke og kombinere altså begrepet. Altså ikke høyhånd, men... Nei. Den vil jo være kanskje at 17. mai skal være en inkluderende dag for alle. Det er sånn den har utviklet seg til å bli i hvert fall. Fra... Ja. Etter hvert som vi blir mer og mer artskilt med skjerm og hvert vårt hus og slott og låser oss inne, så jeg mener det er en viktig dag. Ja. Møtes ute. Jeg kjenner jeg gleder meg. Jeg har hvertfall ikke noe veldig mot å feire 17. mai. Det har jeg ikke. Nei. Lyse bukser og blå jakke. Er det blir i år? Hva skal du ha på det? En eller annen dress av de to jeg har, så velger jeg en av dem. Jeg må kjøpe hørselvern etter min yngste datteren min, for nå har vi jo to. Så nå, for det er jo mye korps, så det må beskytte seg mot det. Så.
Sy noen puter under armen. Nei, jeg morsomt. Jeg har alltid problemer med å få tak i sånne 17. mai-sløyfer som jeg er fornøyd med. Jeg synes de er så kjipe. Og strikken, da. Ja, jeg glemmer det alltid. Åja, faen, det var det, ja. Ja, sløyfer, 17. mai-sløyfer, 17. mai-sløyfer. Jeg var... Så det alltid sånn jordslag på det flagget, nederst på flagget, fordi det har stått en eller annen jordpott eller noe. Jeg er alltid pinlig berørt hvis jeg skal kjøre bil, for den har jeg alltid glemt å vaske. Og så driver folk liksom og kjører rundt med de nye vaskede bilene, så kjører jeg ikke til bilen. Ja. Det synes jeg er pinlig. Det blir gøy. Tombola og Pavlova og is. Kronis. Kronis er en lang grunn for meg 17. mai. Kronis, ja. Åh, fikk jeg lyst på is. Ja. Nei, nå må vi slutte. Nå, vel, vi avslutter med at 17. mai er en fin dag. Kan vi ikke... Er det det vi er enig om? Ja, jeg gleder meg. Ble det veldig sånn nasjonalistisk på slutten? Ja. Vi skulle egentlig avslutte med å spille av nasjonalsangen eller sånn, men vi kan ikke betale tonoavgift, så vi droppe den. Vi får tenke den høyt inni oss. Men vi har vel har vi et ord for dagen? Ja, dagens ord er jo egentlig deg, Hans, men Jørgen har fått æren i dag. Ja, jeg er vikar i dag på dagens ord, så jeg kommer jo... Med... Skal jeg gå ut imens? Nei, men jeg kommer jo ikke til å på en måte utøve denne spalten noe rett i det hele tatt, men vi spiller jingle. Jingle er litt vikar. Dagens ord er ikke i noen norsk ordbok, men jeg benytter sjansen til å... forsøke å fylle et hull i det norske språk. Dette har du hørt før, Hans. Jeg beklager det. Det var en gang jeg og mine venner satt og fant ut at vi mangler et ord, rett og slett. Fordi vi har jo sulten, og så har vi mett. Ja. To motsetninger, altså. Så har vi jo tørst. Ja, og hydrert. Det er det jeg også har prøvd å si i mange år. Det er ikke noe ordet, eller... det er bare tøyst ord. Så vi forsøkte å lage et annet, mer folkelig ord, og da kom vi frem til at kløtt, det var fint. Ja. Tørst og kløtt. Men så fant vi ut at nei, det er ikke fint på noen måte, for det første er det stygt å si, og det ligger ikke godt i munnen, og tungen vrenges som i en retroflekstapp, og da blir det et ord som ingen har lyst til å bruke. Men jeg skal likevel reklamere for det. Kløtt. Altså når du har drukket så mye at du ikke orker mer. Da solgte den dårlig, men vi får jo se. Det er jo åpenbart at det her er en gjeng med triste folk, i og med at vi alle har alternativer på det ordet. Jeg, for noen år siden, så kom jeg opp med ordet svalk. Nei, svalk? Nei, no, det var helt feil ord. Jeg tror jeg kanskje tenkte på lesk, å være lesk. Altså man drikker for å leske tørsten. Altså som i svensk? Ja, man drikker for å leske tørsten, som at man spiser for å stille sulten, på en måte. Og når man da ikke er tørst lenger, så er man lesk, det er mitt antall. Så da er du stilt da, når du er mett? Nei, jeg er mett. Ok. Ja. Jeg tror vi sier takk for nå. Dagens ord kan vi ta til oss. Kløtt, hvis det er det, så bruk det gjerne. Jeg grøsser litt på ryggen hver gang det høres. Det er ikke pent. Det er ikke pent. Jeg må gjøre at jeg liker lesk bedre, men det er greit. Jeg kan begynne å bruke kløtt. Ja. Da sier vi takk for nå. Håper dere alle får en fin 17. mai. Hvis dere hører på dette før det, hvis dere hører på det etter 17. mai, så håper dere har hatt en fin 17. mai og får en fin neste år. Og hvis dere bruker 17. mai på å høre på dette, så kom dere ut. Ja, kom dere ut blant folk. Smil og si gratulerer med dagen, og spis kaker og is, og kjør på. Takk for i dag da. Den gang da.